barnehagen som institusjon i folkehøyskolen er helt nødvendig og nærmest livsviktig. Ordflaggen er for meg en av de fineste stundene i løpet av dagen. Det kan være noe som er veldig viktig i forhold til vår dagen i dag. Jeg tror ikke jeg vet helt hva ordflaggen er, eller? Ja, jeg er ikke helt sikker på om noen egentlig vet helt hva ordflaggen er. Det er en fantastisk start på dagen, hvor vi prøver å formidle hva kjerneverdiene, det vi som jobber her, står for. Det kan være ting til ettertanke, det kan være ting som bare er til pur glede. Noe som gir refleksjoner utover dagen, og kanskje refleksjoner for resten av livet, håper vi da, i enkelte sammenhenger. Vi sitter der samlet alle sammen, alle elever på skolen, alle kollegaene mine. Og så deles det noe. Det berører en litt, da. For meg er det noe som jeg har tro på er veldig viktig for det jobben vi gjør gjennom danningen vår. Nå er jeg ganske ung, da. Så jeg har ikke opplevd så mye klokt, egentlig. Mest mye rart, og da hender det at ordflaggen rett og slett blir deretter. Sang er noe som får hjernen til å våkne opp litt. Det er jo påvist at den med melodi og rytme, det har med å binde sammen høyre og venstre hjernehalvdel, blant annet. Den skaper fellesskap, dyrker fellesskap, og er på en måte for mange sikkert veien mot et svar på livet. Somewhere fjernt, I can hear an alarm. I wake up to check if I am kvalm. Any excuse is good enough for me to sleep over the program that I chose freely. But why am I so tired, mon tru? I actually went to bed around 1:15. Then I spend some time watching my screen, seeing some of the most meaningless things I've ever seen. Breakfast is closed, but I go there on set. I don't care about rules, only to be met. When the lights go out, we should take the hint, but we only leave when the cock flies in Flint. We walk in flock towards the morn gather. We have on crocs in all clocks weather. We sign a list and all looks okays. But then it's time for words on word for today. Det er klart for ord for dagen. Jeg håper du er våken og har fått litt mat i magen. Nå har jeg funnet på noe skikkelig kjempeoriginalt. Husk at det er viktig med vennskap. Nå skal du få høre noe kjempefint, synes jeg. En historie om å være snill mot alle på sin vei. Carpe diem, grip dagen og vær litt positiv. Så synger vi en sang som ingen har hørt før. I alle mennesker så bor det to ulver som slåss. En er snill, en er slem, og begge vil være boss. Hvem vinner, tenker du, og nå skal du få svaret. Jo, det er den du mater. Ord for dagen. Vi snakker ekte kjærlighet. Ord for dagen. God morgen, kreativitet. Ord for dagen. Bare slutt med negativitet. Ord for dagen, det er det beste alle vet. Otertid, hva er noe enn det? Nei, kanskje det er tid du tilbringer med otere? Ja, for så vidt, men det er også en ordentlig metafor. På at det er lov å slappe av en gang iblant. Ord for dagen. Hva var meningen nå? Ord for dagen. Noen ganger går det litt i stå. Ord for dagen. Jeg har ikke lyd, hvordan gjør jeg det? Ord for dagen, bare snu opp lyden.
En film fra internettet er et nydelig ord for dagen. Krydre med sitater, gjerne fra barn og puss med magen. Legg på en historie fra den tiden du var ung, og vips, så er du ferdig. Er det noen beskjed? Ord for dagen. Hvis du har et problem, ord for dagen. YouTube ordner ditt problem, ord for dagen. Du må bare google litt, ord for dagen. Husk at alt ordner seg til slutt. Jeg sier litt om verdens fred og blir rørt av egne ord. Og så jeg ser det stort på livet, betyr det ingenting, min bror. Sorte hull kan sluke oss, vi blir drept på få sekunder. Tusen takk for meg for en strålende dag. Ord for dagen. Du må tenke selv og mene, ord for dagen. Ja, nå står du helt alene, ord for dagen. Du har lån du må betjene, ord for dagen. Ikke stress, det ordner seg. Noen ganger sier vi oss selv kanskje litt imot. Det er viktig å bry seg, riktig litt F, ha det ryddig, men det er greit med litt rot. Vi sier ja, vi sier å, og alt er like viktig. Hør på meg, men husk å være kritisk. Ord for dagen. Alle nikker engasjerte. Ord for dagen. Bare se så engasjerte. Ord for dagen. Ord for dagen. Vi er veldig fyrlynte. Ord for dagen. Det er lov å være homo. Sosiale medier fører til veldig mye press. Ja, du er avhengig, du, og mobil er bare stress. Vi kommer med en advarsel og bruker pekefinger. Og selvsagt ha vår egen mobil hvis den ringer. Ord for dagen. Det er ekte livsvisdom. Ord for dagen. De som sier at andre er dumme, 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 dumme. Ord for dagen. Hvis noen prøver å stikke ut øya dine, så er det bare rød sånn. Ord for dagen. Sier ring dette ned. Du skjønner det kanskje ikke nå, men ord for dagen er bra for deg. For de orda som vi sier hjelper deg på din vei. Løft ditt hode og se fremover, men ikke løft for høyt. For da kan du skalle i taket. Ord for dagen. Legg fram armen og kil. Ord for dagen. Her sitter ingen på mobil. Ord for dagen. Vi gjentar kanskje litt grann. Ord for dagen. Har vi sagt nå mobilbruk? Ord for dagen. Ra-la-la-la-la-la. Ord for dagen. Ra-la-la-la-la-la-la. Ord for dagen. Ra-la-la-la-la-la-la. Ord for dagen er det beste start på dagen. La oss ha nå! Ord for dagen. Ra-la-la-la-la-la-la. Ord for dagen, ra-la-la-la-la-la-la, ord for dagen, ra-la-la-la-la-la-la, ord for dagen er den skrur jeg av lyd. Ok, beskjed dag i dag.